I denne videoen skal vi se på oppgave 5 fra eksamen våren 2016. Så, gitt den tabellen ovenfor, x og y er proporsjonale størrelser. Så, det at noe er proporsjonalt vil si at hvis vi deler denne verdien her på den verdien der, så vil vi få det samme tallet som hvis vi deler den verdien som vi etter hvert skal finne her på den verdien der. En annen måte å se det på, det er for eksempel hvis man kjøper epler på butikken, så kan det stå noe sånt at 1 kilo epler det koster 15 kroner, mens 2 kilo epler koster 30 kroner. Det vil si, uansett hvor mange kilo epler du kjøper, så er kiloprisen det samme. Det vil si at hvis vi tar, for eksempel her da, hvis vi tar 15 delt på 1, så får vi 15, tar vi 30 delt på 2, så 30 delt på 2, så får vi også 15. Og sånn vil det være uansett hvor mye epler vi kjøper. Så hvis disse er proporsjonale, så vil det si at 50, jeg kan ta en ny farge, at 50 delt på 2,5, det skal være det samme som denne verdien her. Vi kan kalle den for x er kanskje litt dumt, siden det er allerede en verdi som heter x, så vi kan kalle denne for a. Det skal være det samme som a delt på 7,5. Og kan vi kalle den siste verdien her for b. Så da vet vi også at 200 delt på b, det skal også være det samme. Så vi kan ta og regne ut hva 50 delt på 25 er da. Ok, så det første vi kan gjøre her, det er å kvitte oss med desimaltallet. Da blir det kanskje litt lettere. Så en helt sikker måte å kvitte oss med desimaltallet, hvis vi kunne ha et desimal, det er å gange med 10 opp og nede. Men her ser jeg at hvis vi ganger 2,5 med 4, så vil vi få 10. Så hvis jeg ganger med 4 opp og nede nå, sånn, så får vi 50 ganger 4, det er 200, og så får vi 2,5 ganger 4, det er 10. Det vil si, dette blir, vi kan stryke 0 sånn, så får vi 20 delt på 1, det er 20. Det vil si at, hvis vi setter opp her oppe da, y delt på x, ut fra denne, vi vet at de er proporsjonale, det vil si at alle disse y-ene her delt på alle x-ene, de skal bli det samme, og det blir 20. Det vil si at vi vet at a delt på 7,5, det skal være 20. Det vil si at hvis vi ganger med 7,5 på begge sider her nå, sånn, og så ganger med 7,5 her. Her får vi 7,5 ganger a delt på 7,5, da kan vi stryke 7,5. Da får vi at a er lik 20 ganget med 7,5. Ok, så da kan vi regne ut 20 ganger 7,5. Det kan vi gjøre i 2 steg. Vi kan for eksempel vi kan gjøre det sånn som dette. Vi kan si at dette er det samme som 10 ganger 7,5 pluss 10 ganger 7,5. Og her får vi da, dette er da 75. Dette er også 75. Så dette blir til sammen 75 pluss 75, som er 150. Så a er 150. Så skal vi finne b her da. Så 200 delt på b, det skal bli 20. Sånn som vi skrev her. Jeg kan lage en liten boks her. Så 200 delt på b skal være lik 20. Og nå ser dere kanskje løsningen her. 200 delt på et eller annet tall er 20. Det tallet må være 10, men vi kan gjøre det på en ganske grunnig måte, så vi kan gange med b på begge sider. Sånn. Da får vi b delt på b her. Det kan vi stryke. Og så står vi igjen med 200 er lik 20 ganger b. Jeg skal få litt bedre plass. Så 200
er lik 20 ganget med b. Så hvis vi tar og... Nå har vi lyst til å kvitte oss med dette tallet her for å få b alene, så vi kan ta og dele med 20 på begge sider. Sånn. Her får vi 20 delt på 20, det vil si vi kan stryke den. Da får vi altså at b er lik 200 delt på 20. Det vil si 200 delt på 20 kan stryke den 0. Da har vi 20 delt på 2, det vil si b er lik 10. Så da har vi altså klart å fylle inn hele tabellen vår her. Ja, og oppgaven er løst. Når vi skal føre dette, så bør vi skrive opp en hel tabell, og fylle inn alt vi fant ut til slutt.